Leksjon 1. Koloniale eventyr. Har du noen gang tenkt på hvordan det ville være å utforske kolonial Williamsburg som om du var en reisende i ørkenen eller jungelen? Det høres fascinerende ut. Å forestille seg den historiske konteksten gir så mye dybde til opplevelsen. Nøyaktig. Forestill deg at du navigerer gjennom de støvete gatene, omgitt av mennesker kledd i 1700-tallsdrakt. Og lydene fra markedsplassen som er full av aktivitet, vil virkelig bringe deg tilbake i tid. Ja, og vurderer hvordan reisende fra forskjellige regioner samhandlet med lokale kulturer kan gjøre det enda mer interessant. Og, definitivt, blandingen av tradisjoner og skikker ville skape en levende billedvev av livet den gang. Det er utrolig å tenke på utfordringene de møtte, enten de var i ukjente land eller navigerer gjennom kolonilivet. Høyre. Å tilpasse seg et nytt miljø, enten det er en jungel eller en koloniby, krever mye motstand. Å utforske den historiske betydningen av deres interaksjoner kan avsløre så mye om vår egen historie i dag. Leksjon 2. Cocktailsamtaler. Det høres interessant ut. Har du noen favorittcocktailoppskrifter du liker å lage? Og, definitivt. Jeg elsker å blande sammen en klassisk mojito. Det er forfriskende og perfekt for enhver anledning. Mojitos er kjempegode. Kombinasjonen av mynt og lime gir virkelig en levende smak til drinken. Nøyaktig. Og det er så enkelt å lage, bare bland myntebladene, tilsett litt limejuice og fyll på med brus. Har du noen gang eksperimentert med forskjellige frukter? Jeg har hørt at å legge til bær kan gi det en unik vri. Ja. En bærmojito er herlig, den tilfører en søt og sirlig smak som komplementerer mynten perfekt. Det høres deilig ut. Jeg må kanskje prøve det neste gang jeg arrangerer en samling. Det burde du definitivt. Det er alltid en hit blant venner, og det ser vakkert ut også. Presentasjon er nøkkelen. Jeg elsker å servere drinker med frisk fruktpynt for å gjøre dem enda mer tiltalende. Leksjon 3. Reiseforsinkelser. Jeg har akkurat hørt at flyet vårt er forsinket, noe som er frustrerende. Å nei. Det kan være så vanskelig, spesielt når du har tilkoblingsplaner. Høyre. Hvis flyet ditt er forsinket, kan det hende du må vente på neste skyttelbuss, noe som kan kaste ut hele timeplanen din. Nøyaktig. Jeg prøver alltid å sjekke flystatusen på forhånd, men forsinkelser kan være så uforutsigbare. Det er sant. Noen ganger føles det som om du er prisgitt flyselskapets beslutningstaking. Har du noen gang hatt en lang forsinkelse som endret reiseplanene dine fullstendig? Ja, jeg måtte en gang vente i timevis, og det gjorde at jeg savnet hotellinnsjekkingen min. Det er det verste. Jeg prøver å ha litt snacks og en bok for hånden i tilfelle. God idé. Det hjelper å fordrive tiden og distrahere deg fra frustrasjon. Leksjon 4. Ingeniørdrømmer. Jeg har tenkt på planene mine for fremtiden, og jeg har veldig lyst til å studere ingeniørfag på universitetet. Det høres ut som et fantastisk mål. Engineering byr på så mange spennende muligheter. Nøyaktig. Jeg er spesielt interessert i maskinteknikk fordi jeg elsker å jobbe med maskiner.
Det er flott. Det er et så allsidig felt med applikasjoner i ulike bransjer. Ja, og jeg tror at engineering vil tillate meg å kombinere kreativitet med tekniske ferdigheter. Absolutt. Har du sett på noen spesifikke universiteter som har sterke ingeniørprogrammer? Jeg har. Jeg vurderer et par skoler som er kjent for sin forskning og innovasjon. Det er smart. Det er viktig å finne et program som stemmer overens med dine interesser og karrieremål. Jeg er enig. Jeg er også spent på muligheten for praksisplasser som kan gi praktisk erfaring. Leksjon 5. Lyden av sekkepipe. Sekkepipene har en særegen lyd som er lett å kjenne igjen, synes du ikke? Absolutt. Det er noe så sterkt og emosjonelt med lyden de produserer. Det er sant. Når jeg hører sekkepipe, tenker jeg umiddelbart på feiringer og minnesmerker. Ja, de fremkaller ofte en følelse av tradisjon og tilknytning til kulturarven. Har du noen gang sett en liveopptreden? Energien er bare elektrisk. Jeg har. Å se en dyktig pipe spille er fascinerende. Det er som om de forteller en historie gjennom musikk. Nøyaktig. Måten de kontrollerer instrumentet på er virkelig imponerende, spesielt under livlige låter. Og det er fascinerende hvordan sekkepipe brukes i ulike kulturer rundt om i verden, ikke bare i Skottland. Ja, det viser virkelig musikkens universelle appell og dens evne til å forene mennesker. Leksjon 6. Kontraktsforhandlinger. Jeg er enig, vi kan legge det til kontrakten for å sikre at alt er klart fremover. Det høres bra ut. Er det noen andre vilkår du mener vi bør diskutere før vi sluttfører det? Ja, jeg tror vi bør gå over tidslinjen for leveranser for å unngå forvirring senere. Godt poeng. Å ha en klar tidslinje vil bidra til å holde alle ansvarlige og på rett spor. Nøyaktig. Det er også viktig å skissere betalingsplanen for å sikre at alt er gjennomsiktig. Ja, klarhet i betalinger er avgjørende for å opprettholde et godt arbeidsforhold. Og hva med konfidensialitet? Bør vi inkludere en klausul om det? Absolutt. Beskyttelse av sensitiv informasjon er viktig for begge involverte parter. Jeg er enig. Når vi har fullført disse detaljene, kan vi gå videre med tillit. Leksjon 7. OL-minner. I forkant av de olympiske sommerleker er det så mye spenning og minner å samle. Absolutt. Det er fascinerende å se hvordan forskjellige land feirer sine idrettsutøvere og kulturer. Ja, og variasjonen av varer, fra pins til klær, gjenspeiler virkelig ånden i spillene. Jeg elsker hvordan folk samler inn gjenstander som representerer deres favorittidretter eller idrettsutøvere. Det skaper en følelse av tilknytning. Definitivt. Jeg husker at jeg så en samling vintage olympiske plakater som var fantastiske. De er fantastiske. De fanger essensen av spillene og historien bak dem. Og en gang på spillene deler fansen ofte sine erfaringer og minner, noe som øker spenningen. Ja,
Det er en feiring av ikke bare sport, men også av samhold og internasjonalt vennskap. Jeg er spent på å se hvilke nye trender som vil dukke opp under neste OL. Leksjon 8. Konfliktløsning. For å løse konfliktene vi har stått overfor, la oss håpe på en løsning som tar opp alles bekymringer. Det høres ut som en konstruktiv tilnærming. Åpen kommunikasjon er nøkkelen i disse situasjonene. Absolutt. Det er viktig å lytte til hver enkelt part for å forstå deres perspektiver. Ja, å finne felles grunnlag kan bidra til å bygge tillit og fremme samarbeid. Jeg er enig. Kanskje vi kan sette opp et møte der alle kan dele tankene sine åpent. Det ville vært en god idé. Et trygt rom for dialog kan føre til positive resultater. Nøyaktig. Jeg tror at hvis vi jobber sammen, kan vi finne en løsning som kommer alle til gode. Ja, og det er avgjørende å følge opp etter vedtaket for å sikre at alle føler seg fornøyde. Definitivt. Å holde kommunikasjonslinjene åpne vil forhindre fremtidige misforståelser. Leksjon 9. Monarkidebatten. I noen land er det en debatt om monarkiets fremtid, spesielt på steder som Canada, Australia og New Zealand. Ja, det er et interessant tema. Folk har ulike meninger om hvorvidt monarkiet fortsatt er aktuelt i dag. Nøyaktig. Noen hevder at det representerer tradisjon og stabilitet, mens andre ser det som utdatert. Jeg kan forstå begge perspektivene. Det er en delikat balanse mellom å hedre historien og omfavne moderne verdier. Høyre. Og monarkiets rolle kan variere betydelig fra et land til et annet. Ja, offentlige følelser kan endre seg over tid, spesielt med yngre generasjoner. Jeg lurer på hvordan fremtidige ledere vil navigere i denne debatten ettersom samfunnsverdier fortsetter å utvikle seg. Det blir fascinerende å se hvordan disse diskusjonene utspiller seg i årene som kommer. Absolutt. Fremtiden til monarkiet kan omforme nasjonale identiteter i disse landene. Leksjon 10. Buckingham Palace. Buckingham Palace, residensen til kongefamilien, ble først åpnet for offentlig visning på 1990-tallet. Det stemmer. Det var et viktig øyeblikk både for monarkiet og offentligheten. Ja, det å la besøkende utforske palasset ga et nytt nivå av tilgjengelighet til kongelig historie. Absolutt. Det er fascinerende å tenke på alle begivenhetene og seremoniene som har funnet sted der opp gjennom årene. Nøyaktig. Palasset er ikke bare et hjem, det er et symbol på monarkiets arv. Og arkitekturen er fantastisk. Hvert rom forteller sin egen historie gjennom kunst og dekor. Ja, og jeg elsker hvordan vaktskifteseremonien tiltrekker seg så mange besøkende. Det viser virkelig frem tradisjonene som fortsatt opprettholdes i dag. Jeg lurer på hvordan kongefamilien har det med å dele hjemmet sitt med publikum. Leksjon 11. Musikalske duette. Et år spilte jeg duette med en annen jente som også var der for å spille piano, og det var en så givende opplevelse. Det høres veldig gøy ut. Å spille musikk sammen kan skape et spesielt bånd mellom musikere.
Absolutt. Vi brukte timer på å øve, og det var utrolig å se hvordan stilene våre utfylte hverandre. Jeg kan tenke meg. Det må ha vært flott å synkronisere spillingen og lage vakker musikk sammen. Ja, og vi opptrådte til og med på noen få konserter, noe som bidro til å bygge opp selvtilliten vår på scenen. Å opptre foran et publikum kan være nervepirrende, men det er så spennende på samme tid. Nøyaktig. Hver forestilling lærte oss noe nytt om scenetilstedeværelse og teamarbeid. Og det er en fantastisk måte å dele lidenskapen din for musikk med andre, synes du ikke? Definitivt. Disse opplevelsene fikk meg til å sette enda mer pris på gleden ved samarbeid innen musikk. Leksjon 12. Undervannsunderverk. Har du noen gang utforsket strukturen under vannoverflaten? Revet og undervannslivet rundt det er spesielt vakkert. Ja, det har jeg. Å snorkle over et skjær er som å komme inn i en helt annen verden fylt med livlige farger og fascinerende skapninger. Det er virkelig fantastisk. Måten sollyset filtrerer gjennom vannet og lyser opp alt er magisk. Absolutt. Jeg elsker å se fiskestimer pile rundt koraller, det føles som om du er en del av et levende maleri. Og mangfoldet av marint liv er forbløffende. Hvert dykk avslører noe nytt og uventet. Ja. Jeg finner meg ofte fengslet av de små detaljene, som måten visse fisker interagerer med miljøet på. Nøyaktig. Det er en påminnelse om hvor viktig det er å beskytte disse økosystemene for fremtidige generasjoner. Definitivt. Å støtte bevaringsarbeid kan bidra til å bevare skjønnheten i havene våre. Jeg håper flere får sjansen til å oppleve det vidunderet på egen hånd. Det er virkelig uforglemmelig. Leksjon 13. Rennerom. Det er alltid en god følelse å ha et rent sted. Jeg synes det gjør en stor forskjell i humøret mitt. Jeg er helt enig. Et ryddig miljø kan være så beroligende og forfriskende. Ja, det er utrolig hvordan rot kan skape stress, mens et organisert rom kan fremme avslapning. Absolutt. Jeg føler meg ofte mer produktiv når omgivelsene mine er ryddige og ryddige. Høyere. I tillegg er det lettere å fokusere på oppgaver uten distraksjoner rundt. Nøyaktig. Og det er noe tilfredsstillende med å fullføre en rengjøringsoppgave, synes du ikke? Ja, den følelsen av prestasjon er givende, og den inspirerer meg til å holde ting ryddig. Jeg føler det på samme måte. Det er som å skape et fredelig fristed i hjemmet ditt. Definitivt. En ren plass kan være en fantastisk flukt fra hverdagens kaos. Leksjon 14. Reiseforsinkelser. Jeg har hørt om lange køer ved sikkerhetskontrollen på flyplassen, og jeg håper ikke blir for frustrerende å forholde seg til. Ja, disse linjene kan være en skikkelig tålmodighetsprøve, spesielt når det er spent på reise. Nøyaktig. Det føles alltid som om tiden går så sakte mens man står i kø. Jeg vet hva du mener. Jeg prøver å komme tidlig bare for å unngå stresset med å stresse. Det er et smart trekk. Det gir deg tid til å slappe av og ta en matbit før flyturen. Ja, og det er fint å ha litt tid til å bla i butikkene eller lese en bok.
Absolutt. Å ha en positiv tankegang kan gjøre hele opplevelsen morsommere. Nøyaktig. Selv om det er forsinkelser, kan det holde seg i ro hjelpe deg med å navigere i situasjonen bedre. Ja, og jeg minner meg selv alltid på at jeg til slutt er på vei til målet mitt. Leksjon 15. Sportsprogrammer. Siden 1970-tallet har Sport Canadas programmer blitt kritisert av noen som føler at de trenger forbedring. Ja, jeg har hørt den debatten. Noen mener at midlene kan fordeles bedre for å støtte idrettsutøvere. Nøyaktig. Det er avgjørende å investere i programmer som virkelig gagner idrettsutøvere og fremmer deres utvikling. Absolutt. Å sikre at idrettsutøvere har tilgang til riktig trening og ressurser er avgjørende for deres suksess. Ja, og noen hevder at flere grasrotinitiativer kan bidra til å dyrke talent fra en ung alder. Jeg er helt enig. Å bygge et sterkt grunnlag kan føre til et mer konkurransedyktig landslag i fremtiden. Det er interessant å se hvordan opinionen påvirker politiske endringer i idretten. Ja. Talsmann for bedre støtte kan utgjøre en betydelig forskjell for aspirerende idrettsutøvere. Jeg håper at konstruktive diskusjoner fører til positive endringer for fremtiden til kanadisk idrett. Leksjon 16. Tidsperspektiv. Det virker som en fryktelig lang tid å leve, ikke sant? Et helt århundre kan føles overveldende. Ja, når du tenker på det, er 100 år et betydelig tidsrom fylt med utallige opplevelser. Nøyaktig. Det er fascinerende å vurdere hvor mye verden forandrer seg over en så lang periode. Absolutt. Bare tenk på alle de teknologiske fremskrittene og kulturelle endringene som har skjedd. Ja, og historiene til de som levde gjennom betydelige historiske hendelser må være utrolige. Definitivt. Det er en påminnelse om hvordan hver generasjon former fremtiden med sine valg. Det er sant. Å reflektere over fortiden kan hjelpe oss å sette pris på nåtiden og planlegge for fremtiden. Ja, og det oppmuntrer oss til å få mest mulig ut av tiden vi har. Det handler om å finne mening i opplevelsene våre, uansett hvor lange eller korte de kan være. Leksjon 17. Impulsivt kjøp. Noen ganger handler vi impulsivt når vi handler, og vi bør ta oss tid til å tenke før vi kjøper. Absolutt. Det er lett å bli fanget av øyeblikket og kjøpe ting vi egentlig ikke trenger. Ja, og så angrer vi ofte på disse beslutningene senere, og innså at vi kunne ha spart de pengene. Nøyaktig. Jeg prøver å gi meg selv en angrefrist før jeg gjør noen betydelige kjøp. Det er en flott strategi. Det hjelper å vurdere om varen virkelig er verdt det. Ja, og det gir mulighet for mer gjennomtenkte utgifter, noe som kan føre til bedre økonomiske vaner. Jeg er helt enig. Det er viktig å være oppmerksom på valgene våre og deres innvirkning på budsjettet vårt. Definitivt. Å ta tid til å veie fordeler og ulemper kan hjelpe oss med å ta smartere beslutninger. Det handler om å finne balanse og sikre at våre kjøp stemmer overens med våre verdier og behov. Leksjon 18. Miljøhensyn.
I forstedene vil luftforurensningsnivået synke hvis vi tar betydelige skritt mot bærekraft. Ja, og det er oppmuntrende å se flere som tar til orde for renere luft og sunnere lokalsamfunn. Absolutt. Store bilselskaper spiller en avgjørende rolle i denne overgangen ved å utvikle miljøvennlige kjøretøy. Definitivt. Overgang til elbiler vil kunne redusere utslippene betydelig og forbedre luftkvaliteten. Ja, og teknologien går raskt fremover, noe som gjør elbiler mer tilgjengelige og effektive. Jeg er spent på fremtiden for transport. Det er avgjørende for å skape et bærekraftig miljø. Nøyaktig. Å støtte politikk som fremmer grønn teknologi er avgjørende for vår planets helse. Ja, og det er inspirerende å se samfunn komme sammen for å presse på for endring. Jeg tror virkelig at kollektiv handling kan føre til en lysere, renere fremtid for alle. Leksjon 19, turstier. Det høres flott ut. Jeg har alltid ønsket å utforske noen nærliggende turstier som tilbyr vakker utsikt. Absolutt. Fotturer er en fantastisk måte å få kontakt med naturen og nyte naturen. Ja, og det er en perfekt mulighet til å trene mens du nyter naturen. Nøyaktig. Det er noe så forfriskende med å være omgitt av trær og frisk luft. Jeg er enig. I tillegg er følelsen av prestasjon etter å ha fullført en fottur utrolig givende. Ja, det er utrolig hvordan naturen kan forringe ditt sinn og ånd. Har du en favorittløype du vil anbefale? Ja, det er en nydelig sti som snor seg gjennom skogen og fører til en fantastisk foss. Det høres vakkert ut. Jeg vil gjerne sjekke det ut en gang. Leksjon 20, elbiler. Det ville vært bedre enn det før. Noen trodde at elbiler ville bli vanlig i nær fremtid. Ja, det er fascinerende å se hvor raskt teknologien utvikler seg i bilindustrien. Absolutt. Elektriske kjøretøy blir mer populære, og mange mennesker erkjenner fordelene deres. Nøyaktig. De er ikke bare bedre for miljøet, men også ofte billigere å vedlikeholde over tid. Høyere. Og ettersom ladeinfrastrukturen forbedres, gjør det enklere å eie en elbil. Ja, det er spennende å tenke på hvordan elbiler kan forvandle byene våre og redusere forurensning. Jeg er enig. Overgangen til elektriske kjøretøy kan spille en betydelig rolle i kampen mot klimaendringer. Definitivt. Det er et skritt i riktig retning for en mer bærekraftig fremtid. Jeg håper flere vurderer å bytte etter hvert som bevisstheten øker. Leksjon 21, inuittutdanning. Det er inspirerende å se hvordan inuittbarn nå går på skoler og får tilgang til utdanning som en gang var begrenset. Absolutt. Utdanning åpner for så mange muligheter for dem til å lære å vokse i lokalsamfunnet. Ja, og det er fascinerende å tenke på hvordan voksne inuitter nå jobber i en rekke yrker og bidrar til deres økonomi. Nøyaktig. Dette skiftet bidrar ikke bare til å bevare kulturen deres, men lar dem også trives i det moderne samfunn.
Det er fantastisk å se blandingen av tradisjonell kunnskap og moderne ferdigheter bli undervist. Ja, og å ha tilgang til utdanning kan gi dem mulighet til å ta valg som har en positiv innvirkning på livene deres. Jeg er enig. Det er avgjørende for den yngre generasjonen å ha rollemodeller som kan veilede dem gjennom deres utdanningsreise. Definitivt. Utdanning kan bygge bro over gap og hjelpe dem å få kontakt med bredere samfunn samtidig som de respekterer arven deres. Det er oppmuntrende å være vitne til denne fremgangen og tenke på potensialet for fremtidige generasjoner. Leksjon 22. Planlegging fremover. Jeg har innsett at å planlegge fremover og holde seg til timeplanen din virkelig kan hjelpe deg med å administrere daglige oppgaver mer effektivt. Jeg er helt enig. Noen ganger er det utfordrende, men å ha en plan kan utgjøre hele forskjellen. Nøyaktig. Jeg opplever at å skrive ned ting hjelper meg å holde meg fokusert og organisert gjennom dagen. Ja, og det er tilfredsstillende å krysse av oppgaver mens du fullfører dem, er det ikke? Absolutt. Det gir deg en følelse av prestasjon og motiverer deg til å fortsette. Men jeg forstår også at uventede ting kan dukke opp, noe som gjør det vanskelig å holde seg til timeplanen. Ja, fleksibilitet er viktig, men å prøve å opprettholde litt struktur kan virkelig hjelpe. Nøyaktig. Det handler om å finne en balanse mellom planlegging og tilpasning. Jeg tror at med praksis blir det lettere å administrere begge deler effektivt. Leksjon 23. Bompengestasjon. Ja, det er en bomstasjon på vei som koster $2, så det bør vi planlegge for i budsjettet vårt. Det er godt å vite. Det er alltid smart å ta hensyn til ekstra kostnader når du reiser. Absolutt. Det er lett å glemme bompenger, og de kan øke hvis du ikke er forsiktig. Sikkert. Jeg prøver å ha noen kontanter tilgjengelig i tilfelle vi støter på bompenger på ruten vår. Det er en god idé. Å ha nøyaktig endring kan også gjøre prosessen jevnere. Ja, og det kan spare oss for tid, så vi slipper å famle rundt etter mynter. Nøyaktig. Planlegging for disse små utgiftene kan hjelpe oss med å holde oss på rett spor med reisebudsjettet vårt. Jeg er enig. Alt handler om å gjøre reisen så problemfri som mulig. Definitivt. Jeg ser frem til turen vår, selv med bompenger inkludert. Leksjon 24. Lage autentiske retter. Ja, ikke spar på tamarinpastaen og fiskesausen hvis du vil ha den autentiske smaken i retten. Absolutt. Disse ingrediensene får virkelig frem smakene og skaper en ekte kulinarisk opplevelse. Jeg har lært at kvalitetsingredienser kan utgjøre en stor forskjell i det endelige resultatet. Nøyaktig. Det er verdt å investere dem for å virkelig fange essensen av kjøkkenet. Har du noen gang prøvd en oppskrift som ikke har de riktige ingrediensene? Ja, og det var skuffende. Smakene kom bare ikke sammen som de skulle. Det er så sant. Det er utrolig hvor mye noen få nøkkelingredienser kan heve en rett. Jeg prøver alltid å følge autentiske oppskrifter nøye for de beste resultatene. Jeg synes det er en flott tilnærming. Matlaging skal handle om å hedre tradisjonen og smakene til kulturen. Leksjon 25.
Universiteter i Quebec. University of Sherbrooke og Bishops University tilbyr unike opplevelser, spesielt i et overveiende fransktalende område. Ja, mens fransk er det offisielle språket i regionen, tilbyr begge universitetene programmer på engelsk også. Det er en utmerket mulighet for studenter med ulik bakgrunn til å studere der. Absolutt. Det åpner for en rik kulturell utveksling og forbedrer læringsmiljøet. Jeg synes det er fascinerende hvordan disse institusjonene blander språk og kultur i læreplanene sine. Ja, og det forbereder studentene på en globalisert verden der tospråklighet er en stor fordel. Definitivt. I tillegg kan det å leve i et så levende samfunn være en livsendrende opplevelse. Jeg er enig. Blandingen av språk og kulturer skaper en dynamisk atmosfære for personlig vekst. Det er spennende å tenke på mulighetene for studenter ved disse universitetene. Leksjon 26, Slottssider. Han kom med ideer til et slott på bakken, Pelle slott, som høres spennende ut. Ja, men det er interessant å merke seg at det ikke ville være trekkfullt slott fra fortiden. Moderne design kan endre det. Nøyaktig. Se for deg et slott som kombinerer historisk sjarm med moderne bekvemmeligheter. Det ville være en unik blanding av gammelt og nytt, noe som gjør det ikke bare vakkert, men også levelig. Jeg tror at inkorporering av moderne teknologi også kan forbedre funksjonaliteten. Absolutt. Det er spennende å se for seg hvordan arkitektur kan utvikle seg mens man fortsatt respekterer historien. Ja, og et godt designet slott kan bli et vakkert landemerke for fremtidige generasjoner. Definitivt. Det ville vært fantastisk å se hvordan et slikt prosjekt kan inspirere samfunnsengasjement. Jeg er enig. Det kan bli et symbol på kreativitet og innovasjon innen arkitektur. Leksjon 27, perfekt pikniksted. Ja, det er en vakker park med en innsjø som er perfekt for en piknik eller en rolig spasertur. Det høres deilig ut. Jeg kan tenke meg en liten solrik dag ved vannet med god mat. Absolutt. Naturen vil sørge for en avslappende dag utendørs, omgitt av natur. Ja, og det er en fin måte å slappe av og unnslippe hverdagens kjas og mas. Jeg tror det vil være en god idé å pakke en piknikkurv med litt snacks og drikke. Definitivt. Dessuten er det alltid hyggelig å ta med teppe og nyte et måltid i frisk luft. Jeg er enig. Det er de små øyeblikkene som disse som skaper varige minner. Ja, og å tilbringe tid utendørs kan være forringende for sinn og kropp. Jeg gleder meg til pikniken vår. Det blir en fantastisk tur. Leksjon 28, stilig topp. Jeg elsker denne toppen. Det er stilig og rimelig. Hva synes du om det? Det ser flott ut. Fargen kler deg virkelig, og passformen er flatterende. Takk. Jeg ble tiltrukket av den fordi den kombinerer både komfort og stil uten problemer. Nøyaktig. Det er alltid hyggelig å finne noe som ser bra ut uten å tære på. Ja, og jeg tror allsidige plagg som dette kan kles opp eller ned for ulike anledninger.
Definitivt. Det er en garderobe som kan mikses og matches med forskjellige antrekk. Jeg er enig. Å investere i grunnleggende kvalitet er nøkkelen til å ha en funksjonell garderobe. Ja, og det er alltid tilfredsstillende å finne noe du liker til en god pris. Jeg kunne ikke vært mer enig. Jeg tror jeg definitivt kommer til å legge denne til samlingen min. Leksjon 29. Planlegge besøk. Før du planlegger noen besøk, synes jeg det er en smart idé å planlegge reiseruten vår. Absolutt. Det bidrar til å sikre at vi får mest mulig ut av tiden hvor vi ikke går glipp av noe viktig. Nøyaktig. Det er lett å bli overveldet hvis vi ikke har en klar plan på plass. Ja, å vite hva vi vil se gjøre kan gjøre opplevelsen mye morsommere. Jeg er enig. I tillegg lar det oss prioritere stedene vi må se. Definitivt. Gi meg beskjed hvis du har noen spesifikke steder i tankene som du vil inkludere. Jeg vil. Å samarbeide om reiseruten kan også gjøre planleggingsprosessen morsommere. Ja, og det er spennende å tenke på alle eventyrene vi får på turen. Jeg kan ikke vente. Dette kommer til å bli en fantastisk opplevelse. Leksjon 30. Olympiske prestasjoner. Han dro til Oregon State University og vant gullmedaljen i de olympiske leker i en veldig ung alder av 21, noe som er en stor prestasjon. Det er utrolig. Å vinne en olympisk medalje i så ung alder er en bemerkelsesverdig bragd. Absolutt. Det viser ikke bare talent, men også dedikasjon og hardt arbeid. Ja, og det må ha vært spennende å representere landet sitt på en så prestisjefylt scene. Nøyaktig. Presset og spenningen ved å konkurrere i OL er enorm. Jeg kan bare forestille meg hvor mye trening og ofre som skal til for å nå det nivået. Ja, og det er inspirerende å se unge idrettsutøvere oppnå drømmene sine og sette nye rekorder. Definitivt. Det oppmuntrer andre til å forfølge sine lidenskaper og strebe etter storhet. Jeg håper han fortsetter å inspirere neste generasjon idrettsutøvere med sin historie.